Norges beste sykkellag går som kjent over til Merida for 2011-sesongen. Det blir enda en liten stund før de får testet landeveissyklene, men sykkelcross-sykkelen har allerede overbevist. Nå har vi fått cyclecross til å bruke nå i fram mot treningsleir, og så det vi har forsøkt av de virker veldig bra, da, så det er helt supert. På gårsdagens pressekonferanse fikk rytterne stifte nærmere bekjennskap med utstyret de skal bruke i den kommende sesongen. Eistein Stokstad hos Stian Sport ga ProCycling.no en grundig gjennomgang av begge syklene. Alle syklene som teamet skal ha er jo selvfølgelig i full karbon. Den sykkelen vi står med her, det er jo da temposykkelen. Den teamet skal ha til neste år vil være helt svart. Utrolig tøff modell, med selvfølgelig med platehjul og tempohjul foran. Det som er spesielt med den ramma her, er det at du har utrolig mye tilpasningsmuligheter på den. Selvfølgelig så har du en setepinne som er, selv om den er aerodynamisk formet, så har du muligheten til å kunne justere høyden, og du kan også ta den av ved transport. En annen fin ting på setepinnen her er at du har et feste som du kan flytte bakover, og du kan også snu det helt rundt, som gjør at man får hele opp mot 80 millimeter bevegelse frem og tilbake på setet. Videre så er selvfølgelig rammen UCI godkjent for tempo. Det er jo en selvfølge, selvfølgelig, men det har jo vært en del problemer med det de siste årene på grunn av at det har vært mye endringer i regelverket til UCI. Men som sagt, sykkelen kan tilpasses, og måten man gjør det på er at den kommer med to forskjellige styrefronter. Systemet kalles for modular head, og det betyr i praksis at man kan bygge opp fronten med først en mellomplate som gir 20 mm, og en ny plate eventuelt som kan gi hele 40 mm. Så det gjør at du kan tilpasse sykkelen veldig ut ifra rytteren sitt behov. Måten man får festet det her er med en sylinderformet innretning som du skrur ned i styrelageret, som gjør at det også blir utrolig stivt. Sykkelen har selvfølgelig en veldig aerodynamisk formet anretning mot bakhjulet, og bremsen er plassert bak kranken med en liten spoiler som sitter under her, som gjør at man sikrer 100% aerodynamikk på en måte mot bremsen. Du kan se den lille spoileren som sitter bak der, og du ser knapt nok bremsen som sitter bak kranken. Videre har du også et veldig aggressivt frontparti. Noen produsenter plasserer bremsen bak gaffelen for å skjule den mest mulig. Merida har ikke valgt å gjøre det, fordi at de ønsker å trekke hjulet så nære underrøret som overhodet mulig, for også å sikre mest mulig aerodynamikk. Det partiet her blir veldig forstyrret med både med kabler og så videre uansett, så vi mener at bremsen har en bedre funksjon og en bedre plassering her, kontra å plassere den på baksiden. Så det her blir maskinen for guttene på tempo, og vi tror at denne skal virkelig sette sitt preg på landeveis-Norge neste år. Joke Merida-rytteren med mest fartstid på landeveissykkelen, Stian Remme, virket veldig godt fornøyd med det som ble presentert, og så virkelig fram mot å teste utstyret. Det vi har sett så langt virker veldig, veldig bra. Utstyret er toppvare, og ja, det blir veldig spennende. I tillegg til temposykkel får selvfølgelig rytterne en topp landeveissykkel. Nei, den sykkelen her er jo helt ny. Den kom på markedet nå for 2011-sesongen. Og det som er litt spesielt her er jo selvfølgelig stivheten i sykkelen. Altså, den forrige modellen av Merida sin landeveissykkel var utrolig lett, med en ramme som faktisk kun var på 800 gram. Det som er gjort videre her, det er at vi forsøker å holde den vekta så godt som overhodet mulig, men stivheten skal bli bedre. Og det som vi har gjort da, er blant annet at for det første så har man brukt et styrelager som er 1,5 i bunn, som gjør at du får en mye, mye bedre stivhet i front. Gaffelen er utviklet med det som kalles for en dual chamber teknologi. Det vil si at du har et todelt rør, som deler, altså du har en midtvegg som deler røret i to,
som gjør at du kan bruke mindre karbonfiber, men likevel beholde stivhet og få en lavere vekt. Den samme teknologien også brukt I det røret her, som også sikrer ekstrem stivhet, men samtidig lav vekt. Og stivhet en måte hovedpoenget gjennom hele den frontseksjonen av sykkelen. Videre så jo også det her et designelement som virkelig gjør seg gjeldende. Tanken at den skal ha en familielikhet med temposykkelen, og den skal se rask ut. Røret her tykt og ekstremt stivt. Bakdelen med å ha en såpass tykt seterør at setepinnen også blir fryktelig stiv. Og det gjør at normalt sett at rytteren ikke får spesielt mye komfort. Det Merida har gjort med denne saken her, det at de har bygd inn et område her som kalles for S-flex. Det betyr at den delen her lagt med, altså med organiske fiber, og det gjør at du faktisk har komfort og flex I setepinnen, selv om du har den veldig karakteristiske aero-formasjonen på det. Videre så det også slik at man bruker en festemekanisme bak her, som gjør at man kan selvfølgelig regulere høyden, og vi kan ta pinnen med transport. Samme innfesting her brukes som også på temposykkelen, som gir en veldig, veldig stor vandring I salen hvis man ønsker å flytte den frem og tilbake. Ja. Som sagt, ekstrem klangstivhet, ekstrem styrestivhet, men likevel flex på rytteren på setet. Det det som spesielt med den maskinen her. Det blir også ny utstyrsgruppe for dem. Hva det som spesielt med det gearsystem og bremsesystemet de får her? Det de får her jo da SRAM sin RED-gruppe. Det en av de letteste gruppene på markedet. Og den har ekstremt presise gearskiftet. Det som gjort med SRAM sin RED-gruppe kontra la oss si Shimano da, at man har det som kalles for en til en utveksling. Det vil si at girfoten flytter seg like mye som kabeltrekket. Det gjør at du får en veldig litt sånn hardt girskift som ekstremt presist. Det her den teknologien de har tatt fra terrengsykkelgruppene sine og overført på landevei. Videre så det en litt annen skiftemekanisme her. Det de vant med før å ha en spake som girer opp her nede, og så har man en knapp her som man girer ned med. Her gjør man alt med en spak. Man girer opp, man girer ned. Fordelen med den spaken her at man kan faktisk I en spurtsituasjon trekke spaken til seg, og gire mens man ligger nede I bukken. Det en egenskap du ikke har hatt muligheten til når du har nedskiftet her oppe. Da må du alltid ligge her oppe for å kunne gire. Her kan man ligge nede I bukken og gire. Så ny feature, men jeg tror absolutt det vil være en fordel for deg. Bremsen, supergod. Og hele gigruppa ekstremt rask og presis. Så det her står I hvert fall ikke tilbake på utstyret. Yoko Merida-laget går en spennende fremtid I møte. Det blir mye nytt, men gutta var godt fornøyd med det som ble presentert. Nei, det interessant det som de har lagt frem her I dag. Så det bare nytt sykkelmerke og nytt navn på laget. Så det absolutt spennende. En spennende sykkel.